I dag skal vi se på ankervinsj i en Noblesse 790. Vi tar for oss daglig bruk og stramming av kløtsj. Denne båten har en ILAS-vinsj som betjenes av 2 brytere på dashbordet, og kan også kobles opp mot fjernkontrollen. Bryterne til ankervinsjen kjennetegnes ved at de har anker på seg. De aktiveres ved å holde venstre knapp inne. Uten den så fungerer den ikke. Det er en sikkerhetsfunksjon. Hold venstre knapp inne, ned, da slipper du dreggen ut. Og opp, da tar du opp igjen. Ankervinsjen har frislipp. Det betyr at når du løser ut dreggen og kjettingen farer ut, så er det viktig at du stopper den igjen, og det gjør det enkelt ved å trykke knappen opp. Tidspunktet du gjør det på, det varierer fra hvor du legger til og bunnforhold. Hvis du ønsker, kan du få koblet ankervinsjen din til fjernkontrollen. Vi bruker en Sleipner fjernkontroll. Den fungerer ved at man slår på ved å holde disse to inne. Deretter så slipper man ut med denne, kjører opp med denne og slår av her. For å sørge for trygg transport både til sjø og land anbefaler vi at du benytter deg av sikkerhetslina på kjettingen. Den fester du enkelt i rommet her ved kjettingen, huker på, og da er den sikret hvis han skulle slippe ut. Et lite tips for å forsikre deg om at du har ankeret i helt oppkjørt posisjon hver gang du har brukt vinsjen, er å sette et lite merke på kjettingen som du kan inspisere fra innsiden av båten. Ankervinsjen finner du under akterbenken. Her finner du også automatsikringen til den. Skulle du være uheldig å sette deg fast og overbelaste motoren, så kan den slå ut. Den slår du enkelt på igjen med en vippebryter. Av. På. Et punkt du regelmessig bør sjekke på ankervinsjen er at stramhjulet er tilstrekkelig stramt. Det gjør det enkelt ved at du bruker verktøyet som følger med, en liten stang eller en skiftenøkkel. Da strammer du enkelt og greit på taggene på stramhjulet. Stram godt, og da sikrer du at vinsjen fungerer som den skal. Skulle du være uheldig og ikke følge opp det her, og alt dette fra hverandre, så finnes det håp. Vi skal vise deg hvordan du setter den sammen igjen. Her har vi en vinsj vi har tatt ut for å enkelt vise. Start med hjulet som trekker kjettingen. Der er en tynn skive som kun passer på en side. Deretter har du skiva som sørger for frislipp. Tre den innpå her. Der har du en bøyle. Det er den som stopper og åpner frislippen. Frislippen er den skiva som går over der, og 2 tapper. Når du setter på den, skal du ha skiva i midten og tappene på hver sin side. Slik. Stopper den der. Stopper der. Skal jeg vise funksjon når vi får satt sammen resten. Deretter er det messingskive som skal passe på sporet i akselen. Stor hvit skive. Fjørbelastingsskive. Dekkskive og strammemutter. Skrur det her godt sammen, etterstram gjerne etter at du har montert vinsjen og kjørt den litt. Og for å være helt sikker på at det fungerer som det skal, disse 2 tappene jeg snakket om, når du frislipper så kjører du motoren ut, da skal skiva gå dit og kjettingen sklir over. Når du kjører opp, går skiva tilbake, og lenkene følger da kabelaret her sånn, som drar kjettingen inn. Sjekk at disse tappene treffer bøylen godt, både på frislipp og opp igjen. Sånn, da vet du hvordan du trygt bruker din ILAS ankervinsj. God tur!